Først en viktig beskjed fra denne vekas annonsør. Transfert AS. Vår visjon. Hele veien med transfer. Sikker, punktlig, ordentlig. Når du som er kvalitetsbevisst skal transportere varer sikkert og effektivt, skal du velge transfer. Når du som har lidenskap for lastebil skal velge arbeidsgiver, skal du velge transfer. Og sommeren er over, og vi er full i energi, og vi er tilbake igjen med god knall. I dag har vi med oss ingen ringere. Det blir en knallstart med Rolf Olav Tenten. Velkommen i studio. Takk skal du ha. Ja. Hvordan går det å drikke kaffe her fra transferkopp? Jeg tror jeg kunne drikke kaffe fra alle konkurrentene sine kopper hatt det like bra. Men der hører jeg om deg også. Du er nok god å samarbeide, tror jeg. Det håper jeg. Ja, ja. 67 år, men ingen pensjonist. Og da har vi fått erfare. Jeg har jo faktisk tatt deg ut av kjøring i dag. Og ordnet at bilen går videre, og så skal jeg og du videre etterpå igjen. Logistikk i praksis. Ja, ja. Det er en travel mann. Nei, men det var greit når jeg var nå likevel med å hente slakteriavfall, så kan jeg like godt være med deg. Ikke det? Det er like gale begge deler. Ja, det det er faktisk sant. Det er ikke godt å vite hvor det er enda. Neida. Nei, nei. Single og sand. Enslig trebarnsfar til tre gode jenter. Bestefar til en Thor, som vi håper blir Tenten. Bileiger og daglig leier i Tenten AS. Har vært med å kjipe Indre Nordfjord turlag, og senere Sogn og Fjordane turlag. Organisert breturer på Jostedalsbreen i 10 år. Før det har vært barn og familie og de aktiviteterne. Driver med, eller har drevet med, halvmaraton, og driver i hvert fall med sykling. Det gjorde du enda hin kvelden jeg ringte deg. Bil, veteranbiler, bygge opp igjen gardsbruk i Lodalen, skal ikke ha dyr, kun fest. Brukt av influensere nydelig, så lå jeg lettkledde ned på kajkanten din. Ellers alt for masse interesse, og spesielt interessert i menneske og natur. Stemmer. Da har vi oppsummert. Det var en god oppsummering. Ja, ja. Ja, hva skal vi begynne med? Skal vi være seriøse, eller skal vi gå rett på? Nei, vi kan gå rett på. Jeg synes vi bør nå starte med historien med hvorfor jeg ble lastebileier. Ja. Kjør på. Så den var jo sånn, jeg er født og oppvokst med dette. Far min, han drev skipsekspedisjon i Stryn, og hadde, ja, etter hvert hadde han 5 lastebiler. Alle av forskjellige farger, og så fikk han beskjed da i 63 at du må sette 1 farge. Han var høyre politiker, så da sa han at da skal jeg ha høyre sin blå farge, det var eneste han sa. Så jeg fikk han, og så når jeg var i militæret da tegnet jeg stripe på deg. Ja. Og der startet det, og jeg var i militæret og hadde veldig lyst hjemme til Stryn, men mora mi hadde sendt meg ut 15,5 år. For at jeg ikke skulle drive med lastebiler, for jeg skulle ta utdanning og bli noe. Ja. Men drømmen lå der, og jeg for hjem når jeg var 20 år gammel da. Og da fikk far min magesår før jeg kom hjem. Og det gjorde jo at jeg måtte offre et år. Jeg skulle egentlig begynne på læreskolen da, men det var noe på grunn av jente, men jeg ville noe egentlig bli ingeniør. Ja, ja. Sånn var det. Men i hvert fall, så da fikk jeg magesår da, og da tok jeg et år i Stryn. Og da var det gjort. Og da tror jeg kombinasjonen av at Strynfjellsveien var i emning, helårsveg til Oslo, og den gode naturen, den gjorde at dette her må jeg satse på. Ja. Og spesielt at vi så at når Strynfjellsveien ble en helårsveg, så ville trafikken fra båt fra Bergen snuse til Oslo. Far min, han nekta på det, og jeg sa at etter 10 år så er båten nedlagt, og nei, den var evig, sa han. Ja, ja. Men han var snill, så han kjøpte lastebiler til meg, alt til hva jeg fant på. Og det gikk jo bra, så i løpet av 10 år så gikk vi fra 5 dårlige til 20 litt bedre. Ja. Så det var hard jobbing i de 10 første årene. Så jeg husker jeg tror jeg gikk bare i en kjeldris hele 10 år, altså. Med en blå Scania kjeldris med gul Scania skrift bak, det var det som var kjennetegnet. Så det var en artig tid, og i den perioden også drev jeg selvfølgelig med, var glad i fjell og bre, og var med etablert av disse 2 turlagene. Og organiserte da Justen på Langs, blant annet, og Gallupiggen i slutten av sesongen, så i 10 år. Ja.
Det var veldig fin tid. Det, og det sitter i kropp og sjel enda. Tidligere gikk jeg på toppen, og nå ser jeg på det. Ja, ja. Så. Men jeg tenker på, altså da, når Strynefjellet åpnet etter der, da var jo dere bare måtte mye mer urban, eller hva oss her i Sunnfjord. Altså veien til Oslo var jo kortere. Veldig mye kortere for dere, eller for oss. Helt, helt. Vi fikk et veldig forsprang til mange ting, og det viser jo næringslivet i Nordfjord. Se nå for kjøtt, for eksempel, så leverer da kjøttvaret til hele, hele vent litt, må slå Ragnar Flåten. Det er sånn et mas, vet du. Hva han lurer på, tror jeg? Det vet jeg ikke. Men i hvert fall, så da fikk industrien et forsprang, for at det var kort veg, og det var stabil veg, spesielt stabil veg til Oslo. Det var, han var egentlig, jeg har alltid kalt Strynefjellsveien den mest samfunnsøkonomiske øst-vest-forbindelsen, på grunn av stigningsprofil, og når du først kom deg opp 1000 meter, så triller du til Oslo, som vi sa. Ja. Så, og nå for kjøttet etablerte det seg der, og leverte det kjøtt i hele Norge, fra ett anlegg. Ja. Og det er jo ingen andre i Norge som gjør omtrent, og det er det klart i lille Loen. Ja. Og fortsatt i livet. Ja, for dette jeg sitter på, jeg drev jo tidligere med noen sånne, vi lagde sånn bysider sånn da. Men så husker jeg, tenk meg å kjøre inn gjennom Nordfjord. Og du ser det er Skogstad, det er Rekovero, det er Oldenvatten, det er Alexandra Hotel, Moods of Norway, Stryntrapp, Nordfjord Kjøtt, altså... Det er jo milliardomsetning. Ja, det er jo, veldig bra. Det er jo helt bort i stedet, det er ikke noen annen plass her i distriktet som kan sammenligne seg med... Nei, men vi var jo heldige at vi hadde ikke statlige arbeidskraft, eller arbeidsplasser. Det betydde at vi var liksom opp til oss selv hva vi skulle få til. Ja. Og det tror jeg har sett en liten fellesnevner på det vi holdt på med hele tiden. Ja, for jeg skal jo være litt tøff i trøyne også, altså å bygge... Altså, Alexandra Hotel, den gangen det ble bygd inni en fjordtarm, og på... Det var vel sikkert ikke bare på måfå, de hadde vel... Nei, men det har vært dyktige familieleiere hele tiden, og ser sånn som Rikard nå, så driver det med hoven og den banen der, altså, det tar helt av. Ja. Det stoppet ikke heller. Jeg trodde nå at det var første året, da var alle ferdige å reise opp, men det, men det blir mer, toppsesong i år igjen. Ja. Det er... Nei, moro. Flinke folk. Veldig, veldig flinke folk. Absolutt. Så har du jo litt historie her også. Men du ble sendt til Oslo når du var 15,5 år. Ja, det var tøft. Var det vanlig på en måte da? Hadde ikke gymnasiestryen, vet du. Og så... hadde jeg to søstre som hadde gått på KG, altså Kristi Gymnas, uten at det var nok spesielt kristelige. Men det var en tante som var veldig interessert å få deg ned der. Og så der skulle jeg gå da. Men så, det var Landsens Gymnas i Oslo. Ja. Så der tok det en elev fra hvert fylke. Det var jeg pålagt. Og så var det en til Fraskvold som hadde bare karatelle meg. Ja. Det skulle ikke så mye til da. Men hun kom inn. Ja. Og så fikk jeg beskjed om at hun tok ikke plassen, og jeg hadde pakket noe gjort klar, så veka før jeg skulle reise inn, så nei, da tok hun det likevel. Ja. Så da stod jeg der ferdig pakket, mora mi hadde liksom gjort alt klart, og far min kjørte meg til Oslo. Så vi drev og lette rundt etter skolen i Oslo, da, og fant til slutt en kveldsskole som jeg gikk på. Du kjørte rundt og lette etter skolen? Ja, nesten. Jeg for til Oslo uten å ha plass. Så, men det var veldig flaks det også, altså, for da kom jeg inn på en kveldsskole der, og det var jo alt for hardt og for tøft og talt, og det var ett år i gymnas, aldri hørt om det, hverken før eller siden, men det ble tre. Så men da gikk jeg, og så fikk jeg meg jobb i Industridepartementet som førevatten, så jeg jobbet i arkivet der 3 dager i veka. På departementet i Oslo. Ja, det var industridepartementet. Det var opplevelse. Jeg tror at det setter mye gode tanker i meg, både med å bo i distrikt og med å jobbe i det offentlige. Ja. Man sitter på et kontor med et teppe på, det fant ut at det er ikke meg. Nei. Men det var veldig givende det jeg opplevde der, så det vokste jeg veldig på i den perioden. Så hadde han den jobben i 2 år. Men påvirker det til at den tør å tenke større når du faktisk har vært inne i det største omtrent, liksom? Og, altså, du opplever kanskje at veien er ikke så langt senere. Nei, du ble selvsikker på en del ting, da. Ja. Og jeg husker, jeg ble jo sendt inn på Stortinget som ordonnans, for i de dager da bar det dokumentet. Ja.
Så det fick mig och hon chefen min sa att idag är det intressant på Stortinget så nu måste du sätta dig på upp på toppen och höra på upp och höra på vad som sker på Stortinget idag för idag är viktiga saker och exakt när där skönt inte att det var så väldigt intressant men visst nog att det var oljehistoria så det ja super. Ja då i den perioden så skiltrade ut oljeenergi i eget departement. Ja. Så då får jag gå bar med toppchefen och stå på försida VG och bara dokument samma med dig. Så det var lite tufft att läsa VG och så där jag jobbar samma. Ja, ja. Så det, nej, det var intressant. Du personliga övervåka uppstarten till oljen. Ja, kallar det. I alla fall det på tångbiten. Ja, ja. Här är en bar ut och in i styrdepartementet och så bar vi det tre kvartal ner i gata. Ja. Så det var moro. Det var säkert tungt då. Ja, det var tungt, men vi hade med hjälpustyr heldigvis. Ja, ja, ja. Ja. Logistik där. Logistik där. Ja, ja. Sen bort i det uansett. Ja, ja, ja. Och så har vi här kört ombord i Vikebygd med personbil och för långt till barnbilett. Ja, det är lite historia, men det var sånt då. Far min, han jobbar lika mycket som jag i dag, så han var trött när vi skulle på tur. Ja. Så söndag morgon skulle vi upp och köpa en brukt lastbilkasse i Molde. Och jag var 12 år. Och när vi gick ut i bilen upp en rekord halvstationsvagn i den dagen så sa han att ja, du får köra du för jag är så trött. Och så han la sig i stolen vid sidan och jag körde till Vikebygd och farmen sov gott. Kommer biletören bort och så skruar jag ner rutan så sa jag en bil och ett barn. Och så ser han på mig så där är ristan på höger. Ser att det är farmen, han vill inte väcka farmen så jag har betalt för barn. Hvor gammel du var? 12. Det gikk. Fikk barnebillett. Men jeg tenkte ikke på selv. Da tenkte jeg ikke hvor gap det var. Men det var jo, du måtte jo tenke penger i dag også. Ja, ja. Jeg har ikke vært så veldig flink med å tenke penger etterpå. Ja, nå er jeg ikke gammel helt på seg. Sånn, men, eller jo, jeg begynner faktisk å bli da litt. Ja. Ja. Men jeg var jo ikke noe med. Så en sånn 12 år når folk kjørte traktor hjem fra Via, og oppe i Viaåsene, byggfeltet selv kompisene bodde, og hentet dem med traktor og sånn. Men jeg tenkte tilbake på det, og ser på ungen nå, og slepte jeg gårde med traktoren. Men klart, jeg har jo ikke vært borte i det noe spesielt, sant, i hele tatt. Men nej, det var andra tider. Det var mycket mindre trafik och så ja. Var det ju så slapp folk. Det är klart det är rart mer om du är 10 år gammal. Alltså hvis du får lov att göra något lite stund så blir du god på det. Men du lärde dig att köra och behandla utstyr för det både med en synkrafter och fara för du hade inte elektronik vet du. Nej, nej. Det var ju något så gav besked att du skulle stoppa start stopp och tipp och ingen datachip. Ja. Nej, det är sant. Ja. ja. Men det har jag faktiskt tänkt på flera gånger också. Den här grundare-grejen uppe i Nordfjord och i Stryn. Det är det lite möringar på en måte. Är det... Men du har fått det bästa utav möringarna, men inte det här... Jo, alltså... Hvis du går tilbake til kjøtt, så kom jo den fra Kristiansund av Røy-området. Ja. Og han var en veldig pådriver, og det var en del sånne markante skikkelser i dag som var med etablerte. Og vi hadde litt sånn møre blod i oss. Ja, for der oppe er veldig mye som grunn. Ja da, og det ser jeg nå spesielt etter Kvivsveien også nå, så har vi liksom fått mer link mot Ørsta, Volda, Hareid, Ulsteinvik-området, og det ser vi så väldigt positivt i alla fall. Ja. Och det gör ju att vi blir en kanske en liten utkant i vårt eget fylke. Ja, ja. Och när fylken nå blir större så är ännu mer utkant. Så. Ja, ja, ja. Och så det är inte alltid positivt ännu med bevillningar och allt det här när du är i utkant. Det kan du skriva under på. Ja. Ja, det tror jag på. Nej, för igen, dessa byggen, jag bjuder ju några månader kvar i dessa byarna. Och det är min uppfattning för typ som Molde, och så där har du ju väldigt flott. Alltså det är fin asfalt i en hel byen, det stora hagar, kvite staketgärde, fin bilpark. Men lite vanskligare att komma in på folk. Kommer du på Kristiansund så är du pina nästan kom till Nord-Norge. Ja. Där är humpet av asfalt och fyra färger på kvart hus och bilparken skranglar, men är extremt hyggliga folk. Och... Men du glömde att ta med naturen i Molde. Ja, den är fin. Alltså stå i Molde och se på fjällräcka sör och väst och öst, det är helt fantastiskt. Väldigt flott där nere i byen och så och jag bodde uppe ett äventyrligt Skara. På campingen där uppe. Det är fantastiskt jäkt. Det var väldigt flott turområde uppe där. Ja. Men då har du också fått lite, ja. Ja då, jag tror vi har lärt lite i alla fall. Och vi har varit tätt på industrin norröver och hela tiden.
Her er ikke vi, for jeg litt mer forsiktig. Men ja. Vi flinke med statslige arbeidskraft. Ja, det det. Men det ikke det som bygger landet. Nei, men nå har vi fått, og det noe som jeg tror vi kan bli stolt av fremme over Tibber. Har du følt med på det greiene? Ja da. Sette. Det blir, det kan bli helt eventyrlig stort. Jeg. Ja, det tror jeg. Det, ja. Så det er endelig. Merkelig, men nå er det data og data, så er det viktigste. Ja, ja, ja. Data og strøm kobler ihop, et det vis, tror jeg. Det er fantastisk. Ja, ja. Nei, men det er veldig kjekt. Det er kjekt vi har utvikling i både her og der. Trang fødsel. Lokal lastebilager bestemte hvem som skulle få løyve. Ja, det kan du si. Jeg tror ikke jeg kan namngi, for da blir jo slekta litt leisek. Men det var vanskelig for far min i sin tid, når han ville da begynne med lastebil, for han fikk ikke løyve. Ja. Så han måtte låne, kalle det leige. Han lånte det vel, men jeg vet ikke om jeg betalte noe. Men han hadde jo en melketransportør inn i Lodalen som hadde ett og to løyve, så han fikk en løyve. Ja. Og det skiltet gikk jo, det gikk fulgt med skilter og S et eller annet rart, jeg husker ikke noe. Men det gikk nå fra bil til bil, ja. Ikke sant? Og hvis du hadde ett løyve, så da kan du i alle fall ha tre lastebiler, liksom. Ja, det var stilen. Ja. Så, og det løyve, det var jo så knurva, det så ut så høy en sølvpapir, for han hadde ikke noe å skru med, så jeg slo av skruene og skulle skifte fra bil til bil. Jeg husker det hvordan det så ut, det var helt forferdelig. Men så lånte han dette i mange, mange år da, helt til det ble frigitt. Jeg husker ikke hvor tid det var fri, eller ga løyve, eller der fylket kom inn og bestemte å kunne søke. Ja. Jeg husker ikke hvor det var. Men da startet vi sånn smått å søke selv, og fikk lov å utvikle oss, ikke krangle. Ja, ja. Og så var det en sånn samfunn, tidlig transport også, var ikke det lov for privat å kjøre for meg, eller en oppdragsgiver fikk lov å ha med flere oppdragsgiver på samme last. Det var helt sykt. Ja, såpass. Ja, ja, det var tidlig på 80-tallet. Det var ikke miljøet, det tenkte jeg. Neida, men det skulle vernes. Det var noen etablering av linjos, og det var de som skulle drive med stykkgods, så ah, ja. Vi andre fikk bare lov å laste material og stål. Ah, ja, liksom. Ja. Så det var sånn vi startet, men vi fuskene i timen der og sikkert, og hadde gode kontakter rundt om. Ja. Og så ble det liberalisert etter det her, og jeg tror det var slutten 80, og da var det liksom frigitt, og da husker jeg vi hadde biler som stod også, i stedet for YT, yrkestransport, så var det GT, godstransport, GT, det husker jeg var så tøft. Det var litt med bil å gjøre, selvfølgelig. Ja, ja. Så det hadde vi to løyver, så da var det etablering av norske godslinjer i Oslo, som vi var med på. Sammen med mange lastebileggere i Sognefjordene, ja. Som da ble solgt til Bastøfergene, tror jeg, først, så ble det Nordkargo, så ble det Bring, og nå er det, jeg vet ikke, nå er det Posten. Ja, ja. Og Fryse, eller Kjøtt, eller den ferskvareavdelingen til Bring Logistikk, den er jo solgt nå til Nordlok. Ja. Så man var med og etablerte det i sin tid, og det var veldig kunnskaps, det var viktig for oss å utvikle oss og bli litt mer precis i både transport og i leveranser. Ja. For jeg husker når det, i min start, så mantraen min, det var egentlig at jeg skulle prøve å løfte bransjen. Jeg hadde lyst til å vise at det kunne både være ryddige og fine og rene både biler og sjåfører, og at vi er litt mer ordholdende. Og det måtte bygges kvalitet, og det måtte du gjøre over tid. Ja. Selvfølgelig, før i gamle dager, så var det dårlige veier og dårlige biler. Og det var sånn at kom ikke bilen den dagen, så kom man kanskje dagen etterpå, og av og til så var det to dager etterpå. Så det var litt som sånn, ja, det var før mobiltelefonens tid. Ja. Og sjåførene var jo veldig flinke å overnatte på de riktige plassene med de riktige damene og beste maten. Så det var det som styrte, det var listen som styrte leveringstiden. Så det var jeg liksom født og oppvokst med, og det hadde jeg lyst til å gjøre noen endring på. Ja, ja. Og det, men jeg har brukt hele livet mitt på det, jeg har holdt på 45 år nå, så jeg ikke... Ja, for du har alltid vært så at vi har vært i spissen for sånn type utvikling i bransjen. Ja, for det var det som var mantra min. Jeg begynte også. Sånn, og du var ofte i avisa, og han Roar Kårstad. Ja. Jeg vet ikke om det var i samme organisasjoner. Jo, altså han var ikke med i norsk godslinje som vi var med, men vi hadde jo i NLF-sammenheng hadde vi samarbeidet. Ja. Og nei, da, mange gode kollegaer innenfor transport, og det har vi fortsatt. Og jeg ser selv om vi konkurrerer i enkelt tilfelle, så er vi venner, altså. Ja, ja.
tror ikke jeg har fiender I transport enda, så jeg vet om det kan hende noen ha, at jeg har lyst til å være fiender, men jeg har ikke merket det. ja, ja. Så, nei, det viktig, for du er kollega, du nødt til å samarbeide, du nødt til å holde på å jobbe for felles saker, eller så har du ikke sjans. Ja. Og jeg ble jo til slutt litt organisasjonsmann selv og I NLF. Jeg var jo, synes, far min brukte alt for mye tid på NLF-arbeid. Det var bare møte og møte og kom aldri igjen. Ja. Men så var jeg litt irritert I den perioden, og så plutselig fikk jeg muligheten selv. Ja. Og da så jeg viktigheten av at den stod samlet som næring. Ja. Og I alle fall de siste årene nå, når vi har fått en tydelig og god leder I Geir og Mo, og når vi har en organisasjon som fungerer perfekt, vi har, jeg tror vi har Norges beste regionleder I Jan Ove Halsøy I Bergen, for eksempel. Ja. Så nå det veldig moro å være med. Altså, vi får mye mer hjelp. Ja. Hvis du leier for I NLF I Sognefjorden, for eksempel, så får du noe hjelp til å både etablere ting og faglig hjelp når du trenger det. For det begrenser hvor oppdatert vi kan være hele tiden på alle lover og forordninger. Ja, for jeg har liksom inntrykk av at I samfunnet generelt så har du på en måte de som opptatt av det ser fornuftig, altså du har bønder, du har fiskere, og jeg ser litt det samme I transportbransjen, altså de bretter opp armene som står på for å få det til, og forlanger, det ikke de som forlanger mest på en måte. Nei. Men tar du en del andre næringer, sant, så det topper og spisse advokater I toppene som hele tiden melker det, og det klart de stikker ifra. Det nok veldig viktig, som du sier, å stå I lag og jobbe profesjonelt. Ja. Og så synes jeg det viktig også at du tydelig I budskapet. Alt sånt den meningen man forstår hva du mener. Og gjør du noe godt, så kan du gjerne stå frem, men hvis du gjør noe dårlig også, så må du også stå frem og forklare hvorfor det gikk dårlig, eller hvorfor det sånn som det. Ja. Og det synes jeg viktig å være ærlig til transport, det tror jeg det viktigste. Ja. Det å sett utenfra, nå detter vi inn I det seriøse. Oh, ja. Vi får et lite seriøse. men altså, sett utenfra, jeg nevnte det så vidt I sted, om vi kan diskutere det, men altså, her jo, av de bedriftene som for eksempel I Sognefjordland, så det jo veldig mange, det jo familiebedrifter, sant? Det eiendomsselskap, det noe som virkelig ligger kjedelig og som bygd opp, men konkurrentene utenfor, de som kommer inn, det jo store nederlandske, belgiske, europeiske selskap på en måte, så tar mer og mer og mer. Altså, bør ikke en våkne opp og så på en måte slå seg I lag for å klare å stå imot dette her? Og det klart, kan de splitte og herske og prise litt her og prise litt der og anbud? Altså, burde ikke en for eksempel I Sognefjordane gått I lag på en del ting, altså si type distribusjon terminal hadde ikke det vært det beste for bransjen? Snakker jeg veldig kanskje, enkelt nei, ikke for bransjen, jeg tror man må tenke beste for kunden ja. Altså hvis du driver en butikk I sentrum for eksempel, og du skal ha 4 til 5 distribusjonsbiler, store biler som skal stå på tomgang utenfor og levere et kolli på 2 kilo eller 3 kilo hver dag, så det sløsing. Ja. Hvis I Førde sentrum kunne gått I en distribusjonsbære sentrum, vi leverte inn til en hub alle varer, og så ble det distribuert ut. Da tenker jeg på stykkodstykk som må bæres eller trilles med pallet. Netthandel, så går jo bare for eksempel, sånn ja. Så det mener at det må en, men det kommer seg selv. Jeg helt sikker på at I løpet av 5 år så får ikke vi lov å kjøre I Oslo by ja. Med dieselbil. Ja. Vi må levere til en plass, og så må jeg ta det videre. Og da må du ha spesialtillatelse hvis du har 3 meter høye vinduer som skal opp I 10. etasje, selvfølgelig. Ja. Men tradisjonell transport inn I byen, det blir regulert helt sikkert. Og da det fossilfritt batteri og alt det der. Ja. Vi var jo veldig tidlig ute og hadde veldig lyst til å være fremstrekket når det gjaldt ny teknologi på motorsiden. Du bestilte vel en bil, ikke? Jeg reserverte etter det. Ja. Så jo da, jeg 2000 hester og driv på alle hjul. Og ja, det var voldsomt. Ja. jeg husker når jeg kom der, jeg leste meg opp og så fant ut, her skal jeg være først. Ja, ja. Så jeg sette meg I kvelden og fant ut via USA da Nikola, hvor jeg skulle betale inn disse pengene. Ja. Jeg fikk det aldri til den kvelden, for at jeg snudde kreditkortet mitt opp ned. Så denne SIP-koden, den stemte, var 600 eller noe sånt, og så ble det 900 når jeg snudde feil vekk, så jeg gikk aldri gjennom.
Så jeg gikk hjem en skuffa den dagen, og så stod jeg opp en dagen etterpå, og da oppdaget jeg hva jeg hadde gjort feil. Og så da reserverte jeg, men da hadde Tine reservert før meg. Ja, det hadde det. Så jeg skulle være først, men jeg ble nummer to. Ja. Så det helt sånn historie. Så det går an å snu kritt gå til feil vekk. Ja. Men i hvert fall, så det jeg tør nå si det, vi reserverte bil, det kostet ca. 13 000 i de dager. Ja. Ja, det var noe ok, vi fikk beskjed til i løpet av 2 år skulle vi få en bil på prøve. Ja. Men husker når jeg da trykte på go-knappen og sendte det gårde, da gikk bilen fra 2000 hester til 1000 hester, og da var to hjulsteg, drift bare på to hjul. Så, men jeg var ikke skuffet av den grunnen. Men jeg har tenkt mange ganger på denne bilen, jeg tenker, 2000 hester, dripp alle hjul. Det er helt fantastisk. Da kommer du deg frem, altså, hvis dette funker. Ja, men jeg tenkte at det er... Ja. Og det, ja, så når vi, jeg fikk noe æren å møte han, Trevor Milton selv i Oslo. Oh, ja. Det var kjempe, jeg tror det mest interessante personen jeg møtte. Altså en visionær amerikaner med verden foran sin hende, ja. Med en vill idé om å bygge fossilfri lastebilen, hydrogenbasert lading og batteri. Ja. Så jeg kjøpte tanken for at da fikk du en mindre batteripakke som brukte hydrogen og lade batterier med. Ja. Men ellers var bilen helt elektrisk. Ja. Og to årsaker til at jeg er villig til å gå på elektrisk, det er at jeg er født og oppvokst med modelltog, så vi skal ta litt senere, ja. Sikkert. Jeg så du hadde det på plan. Og så jeg visste hva kreftet og hvor enkelt og hvor kontant det egentlig er. Ja. Så det er helt fantastisk egentlig. Og så senere så har jeg vært anti-Tesla, men så så jeg en nedskåren Tesla i Bergen, altså uten krosseri utenpå, og så hvor den var bygd opp i aluminium og karbon. Jeg så infestning på fjøre og hjul og bremse. Du vet, Tesla kjøpte jo da i starten fra Mercedes hjuloppheng. Ja. Kraftigst du kunne få, vet du. Så det var, jeg ble så imponert over byggemåten i aluminium, altså på vekt og sånt, så da ble jeg helt Tesla-tilhenger igjen, bortsett fra jeg ikke kjøpte bilen. Ja, ja. Men, og da tenkte jeg at dette her må inn i lastebil også. Lett vekt, kontante krefter, altså ting som reagerer på 1, 2, 3, ikke noe overføring, ikke mellomaksler, ikke noe som helst. Mm. Og dette her kan bli veldig, veldig bra. Og når vi så da Nikola kom med sine bilder og tenkte å bygge bilen, så var jeg helt sikker på at det går bra. Ja. Trevor Milton etter 2 timer på lorry lovte at vi skulle få være den første til, eller Tina og vi skulle få være den første to til å prøve bilen i Norge, ja. Eller i Europa. Ja. Og vi fortalte det at ja, det er ikke sånn bilene ser ut. Nei, jeg skulle få diss på datt og diss på datt, påstod han da. Men vi fikk jo klar beskjed både fra Samferdselsdepartementet, Vegdirektoratet og sånt, at dispensasjon for ting, det var ikke råd, så her skulle vi følge norske regler. Ja. Men det var ikke problem for han, vet du. Han så jo stort på det. Og jeg husker jeg sa til han før han for derifra etter 2 timer, sa jeg at nå må du huske nummeret mitt og navnet mitt, for jeg kommer til å ringe deg når jeg kommer til USA, og da, ja, han kunne hente meg på flyplassen, og han kunne vise meg rundt og hva som måtte på. Så hadde han plutselig, for påske for 2,5 år siden, så var det lansering i Phoenix, USA. Så jeg tok med meg styreformannet og sånt jeg kunne få utgiftsføre det. Ja. Og reiste rundt, og vi brukte 10 dager på å være der 1,5 dag. Men du vet hvorfor. Du må jo kjøre litt kabriolet. Ja. Med stor motor. Selvfølgelig. Så det gjorde vi. Og var på den happeningen da med Trevor Milton og Nikola. Og det var jo kjempestort. Det var, hele verden var det, vet du. Ja. Tøffeste går med på trøkk. Budweiser var hovedaksjonær, så det var jo fritt for alt. Ja. Det var... Alle kjørte bil, men det var fribar. Nett tilbake til 16-årsalderen, når du gikk på departementet. Du kom opp med de store gutter. Liksom. Helt rått, vet du. Det var hvite stoler med Hing Huang på lappene, og du skjønte ingenting. Så kineserne og koreanerne hadde satt fremst, og så kom jeg sett henne på første ledig bak. Så jeg hadde en kjempeopplevelse, faktisk. Helt til han da lanserte Nikola 3. Og da, på grunn av hva som var glad i Norge, så kalte han bilen TRE, ikke 3, men 3. Ja. Og visste bilen, rullet han inn, og vi ble imponert. Det er jo den bilen du ser i VK i dag. Ja. Hytta på, kan du si.
Och jag trodde att här, nu skedde det. Så var han färdig efter 2 timmar på podien, så sprang jag ettan och jag träffade honom till slut. Ja. Jag vet inte hur länge jag sprang för jag fick tak i honom, men ett stort område. Ja, ja. Och så sa jag, huskar du mig från Norge? Yeah, Norway is a nice place. Oh yes, so nice. Ah, men hörru, nej. Bara för sånt annat. Så jag fick inte veta något mer om den bilen. Men jag gick ju bort med elastisk spärrband och långa händer. Så prövde jag öppna dörrar på bilen, så var han komposit. Ja. Så ut som var... Gick han att köra. Ja. Och så var han byggd av gips eller plast eller ett eller annat. Det var ju helt komposit, hela bilen. Så jag har inte sett man, ja. Nej, han är ju sparkad. Och så sprang vi runt där i 1,5 dag då och letade ett hydrogenfyllningar på lastbil. Men det var ingen som kunde visa sig. Det visade oss pumparna och handtaka och intaket, hur det skulle stå. Det var ingen bil som hade sånt. Det hade inte byggt något som helst. Det är sjukt. Och så jag reste ju bort och trodde jag skulle köra lastbil. Jag var helt säker på att jag skulle köra lastbil. Så vi såg två bilar som kört in på ett lucka område med i dag är det säkert 40 ton där borta. Och Marlene och Matt, det var stort det att gå och liksom se det suser förbi utan en lyd. För du vet där, du hör inte däckstöd heller där, för det har ju bara långsorn mönster, vet du. Ja. Så det bara suste förbi med 40 ton totalvekt och null utslipp och allt det där. Men det visade att det var helt säkert en ren batteriträckare. Ja. För jag letade efter hydrogenpåfyllning överallt. Och kineser och koreaner där hade ju 3 meter långa GoPro-stänge. Som där, jag var ju in på foringarna i bakaxlingen, vet jag, tog bilder. Ja, ja. Och jag var nog ned och ivrig och såg överallt och såg att bilen var ju att snäckra ihop omtrent som var på SMI-strynen också. Okay. Så det var synd att se. Så jag blev skuffad och väldigt lejmäck. Det kör, nej. Men du fick köra cabriolet då? Ja. Utges första hela. 10 dagar i cabriolet. Ja. Men det kan ju, tror du att det som tog lufta ut av dig var den norske statens vegvesen? Nej, det var inte det. Det var alltid från verdensøkonomi till att det, jeg tror ikke det har fått i den hydrogenfabrikken sin og suttet på bakhytta. Ja. Så hadde det gjort dette, og vi så det at det kom til å bli et samarbeid med Europa, og det var i veko nå som det er samarbeid med, og det kommer sikkert noe med ren batteri i Ulm, en batteritrekker 2-aksler sikkert i første omgang, som da kan kjøre fra Førde til Stryn kanskje, men om man står i Stryn og lader det dagen etterpå for å komme seg hjem igjen. Så det blir litt sånn, så det er innenfor visse områder, ja, batteri, men det er for tungt. Ja. Du er nødt til å ha noe som kan du fylle på med. Ja. Kall det hybrid, men vi hadde håpet at det kunne være hydrogen, men det kan godt endre, det kommer andre løsninger opp på hybridløsninger på lastebil. Ja, ja. Vi er nødt til å komme seg med det. Jeg har sett faktisk, det er mange år siden, men da så jeg en sånn forsker som var fremtidsrettet. Han sa at i fremtiden så tror han faktisk at vi er tilbake igjen til luftballonger. Store, store luftskip. Og da er det, da hektar du på... Nå flirte han, teknikeren i dag. Men da hektar du også på en terminalbygg, eller et hotell, ja. Og så er det opp, og så får du gå med det, over kontinentet. Eller du kan kjøpe deg... tur på hotell, så sitter du i restaurangen, og så flyr du over savannene i Afrika, eller ser på isbjørnene på Nordpolen og etter middag. Ja. Men det var nok veldig, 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 veldig mye større dimensjoner enn hva som var tidligere. Jeg minner meg på at jeg prøvde å ta sertifikat på mikrofly. Ja, det gikk ikke. Det hadde ikke fortalt. Nei, jeg var mer opptatt av å se hva lastebilen min var, eller stelle eller styre flyet, så det... Du vet, når du ser alt ovenifra, så det, har du lyst til å ha litt kontroll. Ja, ja. Så det var en måte for en GPS i lufta. Du ser på klokka, hvor er elegant. Så jeg husker han der, så skulle jeg lære meg å fly da. Han sa at du, Rolf, nå flyr ikke du lenger, sa han. Flyr, ja, det var fantastisk og fint når det er motvind, og du står helt i ro, og hvis du ikke gir gass nå, så detter du baklengs. Så etter 20 timer så fann jeg ut at det var moro, men, ja. Men da fann jeg ut at det, på det flyet vi hadde, det var faktisk hovedrammet av. Ja.
Och där det flydde med över hovrammen och tänkte ditte gud check jag ska leva lite längre. Ja, det är detta så är med så små flyg så det är du må vara väldigt nöjen typ hvis du ska driva med sånt. Ja, det har jag tid att det vart allt för. Nej, det är ser ja, jag har varit med att ta här när Kajke fjollet med köflyg och sånt, men han kan i fingertuppa. Det är så hur ska vi skulle upp och sjå en gång på fjäll och sånt så har förklarat de vindarna så upp och vindarna så nere och så alltså du märker att du får ro liksom då. Ja, det är en väldigt en sån mästringsfölelse. Du sitter med två spakar och har livet ditt i händerna liksom. Ja. Så det är en väldigt väldigt fin mästringsfölelse. Ja. Nej, så hade faktiskt det flyget för det var ju så här Hjälmlandskararna här i förde. Ja, det är jag tror visst detta är en historia jag har hört då. Men det hade visst landat uppe på inte på Langeland men på Gjøsetvatnet uppe. Det var i kortaste lagret, ikke rett å lande, men det skulle opp igjen også. Og da var det altså til slutt ut med absolutt alt som var i det flyet, utenom, jeg tror ikke man satt på en kasse til slutt, han som satt inn i, og så var knautet det fast i en rot, og så var det full spiker, og, så kappe. Og ja, hvis det store jeg skal være helt god også, så hogg det ned litt skog på hisse av vattnet der. og det var med nød og neppe dette det gikk. Altså. Jeg tror det brukte hele fjellsiden opp før jeg var trygg, liksom. skal du heldig med termikken og det i tillegg? Ja, du skal beregne godt da, og ikke være så skåtredd. Ok, vi prater oss vekk her. Helt topplyst. Skal vi kjøre. Kjørt lite lastebil, aldri hatt min bil. Ja, det är liksom det är väl det jag manglar i livet då. Ja. I transportlivet kan det vara. Och bo i din egen. Och bo och ha min bil och utstaffera något som skulle lyst ha den. Men jag har varit väldigt upptatt av att komma vidare hela tiden. Så jag har varit med och byggt upp och fått gode relationer till goda kunder. Byggt upp bilar tillpassat till kunder. Så jag var väldigt tidigt ute med bulktransport till mjöl till bönder bland annat. Jag huskar först, det var ju faktiskt en Bedford med kompressor på. Så när jag körde den hade jag med mig vertekasse när jag for ut det var enaste. Ja. Av och till sovpåse för att jag alltid kom hem men jag var inte rolig i bilen. Men så jag var tidigt ute med och så har nog blivit sån specialtransport med det vi driver med eller så inte. Är det Geirlingen kör det idag? Nyland. Han kan inte köra. Okay. Allt så går han att få på två hjul. Så nej det han har ju bulk bland annat idag ja. Som det är det som är huvudaktiviteten hos men han driver malt annat. Han och så har vi har nog planer för han idag kanske. Vi får köra. Jag visste han svara för jag har något viktigt att fortälla han. Ja, det var det vi tänkte. Ska vi bara pröva oss bara? Vi tänker det är inte ofta vi egentligen på detta telefonspök grejer längre men vi tänkte akkurat Geirlingen det hade varit lite artigt. Och då har vi väl tänkt lite att vi ska se det här är snack om en Tom Cruise inspelning. Det har ju varit lite media det sista. Ja, det gick lite skeis vet du i Sogn. I Sogn ja. Det var jag tror jag kikade lite mer mot Nordfjord och Breiane där uppe. I Breiane där. Ja. Så men vi kan nog ringa och höra om han är klar. Så klockan 3 något som bör vara klar nu. Jäkka fan. Är du vaken? Ja, nu är det. Jag var inte meningen att väcka dig, men ser du att jag sover nu i 6 timmar så är det nog. Ja. Men nu sitter du tryggt. Om jag sitter tryggt? Ja, gott tillbaklänt. Eller du ligger väl i köja du kanske? Nej, jag ligger i köja så. Ja, nej. Jag hade en sån snål upplevelse dag tidlig. Och så tänkte jag mot lukt. Ja, det är inte något galet. Det är inte kjempemoro hvis du klarar för det då. Men jag tänkte mot lufta med det första för det var så spektakulärt hela grejen. Du vet jag gick ju och skit med Tom Cruise in i Sogn. Det blev inte någon inspelning. Är det? I Sogn. Ja, där skulle ha lagt en ny inspelning med Tom Cruise i Sogn inne på Kvikken hotell skulle han bo på i 2 månader här. Ja. Har du ikke fått med det? Nej, det har jag inte fått med. Du är nog med på allt som sker i sociala medier, eller?
Men i hvert fall, men det jo bare bra det. Men i og med at ikke du vet om det, så kan du fortelle litt. For det, så, det samme selskapet lurte på om de ville opp til Nordfjord neste gang og innspilling, og så helt sånn spektakulært hadde jeg faktisk sett at du og bror din drev og skulle kjøre opp til Hoven med lastebil. 2 år siden. Jeg og bror din. Ja, husker ikke det. Du lå nå bak i køyer, det var bror din som kjørte. Ja. Men nå vil han finne på om det gikk an å kjøre med lastebil på Jostalsbeden, og jeg sa, er det galne, det går ikke an. Ja, da jeg hadde, kontakt med russisk helikopter, så jeg kunne ta hele bilen ut på hvor tung han var. Jeg sa at den var litt ekstra tung da, for det var noe hjul på overalt. Og. Men tror du vi klarer å løfte den bilen og få han inn på Jostalsbeden, så lage et stønt oppe der? Hva for en bil da? Din. Lastebilen din. Bilen min? Ja. Så klokke. Altså, 750 den her. Ja, ja. 750, den samme fanka motor, det bare han, bare han går opp på bredden. Nei, jeg skal løfte en helikopter da. Ja. Det er vi klarer å lage innfesting på det. Det er gjerne du har brodd inn på Breim en kveld. Det vet jeg ikke helt. Du skal dere... Nei, man tar det litt sent på året da, sånn at det er lite snø og godt bærelag på isen. Jeg har nå gått der 10 ganger, så jeg vet nå hvor det ser ut sånn litt sen haustes. Det var litt drittøft. Det er noe klart som var... Det er noe et scenario som ikke går an å kopiere. Nei, det er helt sykt, men er du interessert hvis jeg klarer å komme videre med det? Jeg er med, så faen. Det kan du være helt trygge på. Bare lurer på, hvor tid du har sagt nei til noe? Hæ? Hvor tid har du sagt nei til noe, da? Aldri. Du er med på alt som skjer, så. Jeg er helt imponert, Geril. Jeg er veldig stolt over å ha deg som arbeider, og dette her i lag så skal vi klare å få dette her til. Ja, det håper jeg virkelig. Jeg er i hvert fall... Ja. Jeg synes ikke vekene går alt for fort, og helgen er alt for lange. Jeg får ikke mye just med kjøk der jeg må. Nei, dette ble jeg spekulert. Nei, men du må ikke fortelle deg noe, for det er helt hemmelig. Ja. Det skjedde så fort der. Jeg måtte jo ta en pause fra slakterikjøringen min i dag, bare for å la det synke inn. Fy faen, det er ikke mulig å få en sånn sjanse om du aldri har noe betalt aldri som ikke før. Nei, dette blir årets PR. Men kan du sitte inne i bilen mens det flyr opp? Om jeg kan gjøre det? Ja. Ja, hvorfor kan jeg det? Dette bilen, så dette noe liv med tog, så det samme da, om jeg er med eller ikke. Du er sportig, Erling, men i dag har du også gått 5 på god knall med Simon Vie og Rolf Olav Tenten. Takk. Har ikke du fått med deg at han skulle lære i dag? Nei, det vet jeg. Nei. Men det hadde jo vært tøft da. Altså, alt vi trenger er et russisk helikopter og noen innfestninger, og så sitter du inne og gliser. Ja. Nei, men da går vi videre med planen, skal vi se. Men da må jeg ringe deg. Jeg tror ikke det ringer meg flere ganger. Nei. Ja. Du fikk en bra oppstart på dagen, Gareling. Men nå er altså dagen i gang, så det er bare opp og gni seg i øynene og gjør seg klar. Yes. Ok. Nå er vi klar, vet du. Ja. Ha en god arbeidsdag. Ha en fin dag. Vi snakkes. Ha det bra. Grette. Ha det godt. Det er nesten synd, vet du. Du kommer så opp og går på. Og, ja, men han er klar, han. Ja, han er klar. Han skulle bare dusje og gå på toalettet, så var han klar. Rasmussen hadde hjulpet han litt grann med å montere på. Ja, tror jeg innfestning hadde Rasmussen var god på. Og så var han litt misunnelig, for han fikk med sin gamle svarte toller. Det hadde han nok veldig gjerne. Vi hadde jo lyst til å ha han med på konvoi nå til Trøkk og Trøkk, og han hadde jo så jækla helt i ryggen. Han hadde så jækla lyst til å være med også. Ja, manglet sikkert et ekstra lys en plass. Ja, det var da. Det var ikke helt 100% klart. Kjenne stilen. Ja. Men jeg tror neste år skal vi få det med. Ja, bra. Og da skal vi prøve. Det var gøy dette, det skal jeg si deg. Vi får ned til Oslo og gjennom operatunnelen med full smokende banditmusikk og politibil og
Vi hadde jo, de hine var jo litt sånn skeptisk. Simon, skal vi slå av lyden inn I tunnelen? Nei, vi kjør på. Det var, og jeg har spurt politiet, musikk ikke noe problem, det går helt fint. Og så har vi også spurt politiet, ja, rød lys lov, men det klart, det ikke noe jeg ser hver dag. Når vi kommer ut igjen av operatunnelen, og etter spiller for full musikk, og det trenser med politibil og musikkanlegg og peterbilter, så får vi en politibil opp på siden, og så hører på våken, Simon, slå av lys av politibil. Nei. Simon, slå nå, har du så lyst til politiet? Nei. Politiet kommer opp på siden, så ser han, og så prater han I våken, og så ser han, så får han helt bak på konvoien, og så kommer han helt fram igjen, og så smilter han og tommer opp, og så får han bare, jiha, får vi. Jeg kan ikke love å bli med, det går for lang tid. Ja, du har vel ikke tid, ja. Men Grellingen tror jeg vi må klare å få ut. Han får jobbe seg opp noe fri. Ja, det blir vel en ferievekre da. Ja, det blir det. Han kjører en veteranbil, han kan ikke bruke kjøretiden sin på sånt. Ja, men han har nå både sikkert en og to, kanskje. Både han og hans musen. Ja, mange vi kan ta tak I der. Ja, men det blir kjekt. Da lurte vi faktisk på å kjøre til Bergen. Og gjennom vågen og full musikk tenkte jeg kanskje å høre med politiet om de ville eskortere oss I Jønabergen ja, men det en kortere tur så kan vi vurdere det ja, det blir jo en litt kortere og så jeg tenkte på det også at vi jo ikke men det klart det var show på kjøret til Oslo og det ikke noe vi finner på hvert år men det var det mye lurere reist til Bergen for å få folk til å komme det litt sånn kortere. Gode gamle countryfestivalen også så kom det jo faktisk halve Bergen opp her på slutten Og det jo faktisk en av de få festivalene som har faktisk måtte gitt seg, for at det ble for bra. Altså, det klarte jo ikke å styre dette. Ja, det var helt... Han, Bjørn Wolter sier at mest gjester tidligere, han sa at det var, han var jo med og arrangerte. Det gikk jo alle støvleskaft. Det var altså et sånt flatfyll ut av sidestykket, og han skulle ned på kontoret og gjøre noe klokka 20 på kvelden, eller noe sånt. Og da lå noen og hadde seg med rabatt opp med førduser der. Og han... Frister han seg til å stoppe og gå ut og si at du, nå kan dere nå, dere kan ikke ligge her på dette viset. Og han så lå oppe der, han stødde seg og sa, hvis de ikke hadde noe bære kommet, så kan han bare dra seg til helvete. Men det viktigste, synes jeg, de hadde noe gaffeltrøkk nå I sommer for noen vekk siden. Ja, ja. Og det viktigste at de har gode band, god musikk. Ja. Og så var jeg litt lei meg for at de spiller så kort, for nå bare så vidt kom til frem til scenen, og så det slutt. Skulle jo tro at når du først har hoppet inn I privatflyet, og vi må åpne opp I flyplassen på natta, og alt av det, til de summerne de får betalt, så kunne jeg jo gjerne spilt det enda litt lenger. Men han hadde jo en fin, altså hvis du hadde det, så hadde han en fin avslutning. Han ga oss veldig mye av seg selv på slutten. Og så det vel noe med dette der, altså, gi seg mens du vil ha mer. Og dette nok noe, så, dette jo ikke noe sånn som bare oss, det jo alle plasser de spiller, så det jo cirka det tiden de spiller. Så, det en time, et kvarter, en og en halv time? En og en halv, cirka. Ja, ja. Så, og da, men det klart det god timeslønn. Rotløs kunne holdt på litt lenger. Ja. Det ikke sikkert større repertoar. Det ikke sikkert jeg kan flere låter. Det tror jeg nok sikkert jeg kan, sannsynligvis. Jeg håper ikke det på noen. Nei, hvis jeg også har begynt å høre på oss, da har vi kommet langt. Ja, det det. Men, nei da, det jeg tror noe som du sier, altså, hvis du liker musikken, noen liker driftegreiene, noen liker barneaktiviteter, noen liker utstillingene. Altså, jeg tror I hvert fall det veldig litt med mangfold. Og så, vi kjører jo på med både fly og båter, og minigravere, og alt mulig sånn, ja. Finne noe for alle. Jeg har jo egentlig lyst til å, jeg skulle egentlig tenke meg at flere scener, flere arenaer, som kjørt gammeldans, eller ja, dansegreier, danseband. For deg som er alene. Ja, og så kunne du hatt, og da kommer jo mye mer campingturister, den voksne generasjonen, sant? Og så kan vi ha rock der, og så kunne vi hatt et lite blueshjørne inne I bakgatet, litt sånn. For eksempel, jeg lager en... Ja, men dette får du til. Ja, vi får håpe det. Hører det bare, du må komme hjem igjen og planlegge. Og så skal vi bli enige med seg hine. Og det klart, vi jo mange, så, og alle jo forskjellige, så det jo de som skal rigge opp dette her. Ja, ja. De vil jo helst ha en scene, veldig enkelt, nærmere stikkontakten. Ja, ja. Og hvis det kunne vært sånn løsdriftssystem, der du egentlig bare går inn på linje, og drikker, går på do, tømmer deg for alle pengene du har, og så går ut igjen på rekke og på kø, så at du har fått en flyt I dette, så jo de fornøyde på en måte. Ja. Og så du sånne litt mer kunstneriske, så av oss, der vi har full fri flyt, og litt der, og litt der, og litt der, sånn. Men det klart det ikke alt som like lett. Og... Ikke alt som passer. Nei, men vi møtes jo på midten, og så blir vi, så det fungerer.
Ja, vi kör, ska vi köra. Splittar du filmen? Ska vi dricka kaffe också? Ja, vi måste dricka lite kaffe. Jag ser vi är passerat halvtimme här med god. Nu har pina vi passerat 3 kvarter. Hur länge har vi lov att driva på då? Nej, det vi kan egentligen sitta till kväll, men jag vägnar som du har tid till det. Jag ska ha ett finare besök i Stryn. Ja, ja, det ska du. Kan du få besöka? Kan du säga det högt då? För min del, jag får kan du säga det högt? Nej, men han heter Roy Kingsrö. Han är kanske transport, han kommer på besök som han har... Ja, 3 kvart år kanske. Ja. Och så dricker vi kaffe i lag och ett litet lunchlag och så snackar vi transport. Han är ju en nestor i transporten över 70 år. Ja. Och kämpeklar i allt. Så det, han lär massa han och han påstår han lär lite av mig. Ja, ja. Så det, då har vi en god dialog. Jag var faktiskt förra veckan på Kingsröd och lastade ner i Fredrikstad. Ja. Det är ganska stort det. Det är väldigt stort. Det är liksom du kommer in och så parkerar du där och så är det bort. Okej, ska jag på inlands- eller utlandskontoret? Och så måste du liksom välja vilka strapp du ska gå till. Liksom. Det. Men du splittar sällskapet ditt i 2016. Ja, för att vara lite snill med döttren mina. Oh ja, är det arbe? Nej, jag tänkte lite långsiktigt på det. För som så, det ena sällskapet som är Tent Nice, som då är krokbilar och kran och bulk och allt det där. Det tänkte att det här passar för döttren mina att driva med vidare. För jag ska ju driva med det här resten av mitt liv. Ja. Både bägge sällskap och sånt sätt då. Men Tortenne Transport är ju ett långtransportsällskap som då kanske, som vi har nämnt lite tidigare, att vi borde kanske samarbeta lite med flera och större. Ja. Och då är det lite enklare möjligheten för att göra det. Jag har dagligare där, ansett ny dagligare i fjol. Ja. Väldigt gott för något med det. Och nu sitter jag själv och styr bara 8 bilar och 10-12 chaufförer plus mig själv. Ja. Och det gör att jag har mistat cirka 70% av telefonerna och 90% av ansvaret nästan. Ja. Och det följdes dejligt efter så många år. Ja. Jag måste självklart flytta ut av kontoret, ut av etagen. För jag klarte inte att sitta i det och höra på andra styr och bestämma. Ja. Det, så. Men det var jag heldigvis. Etablerade ett nytt kontor i första etagen på 1-2-3 och flyttade där. Och där har det som kungen. Ja. Så mycket mer tid till att tänka, mycket mer tid till att prata med folk och nu kan jag prata lite mer med chauffören och där kommer jag och dricka kaffe och prata. Ja. Så det syns jag är väldigt, väldigt stort. Så jag har fått det egentligen väldigt gott nu. Och, en fin, speciell pensionisttillvärelse. Ja, ja, på samtidigt så har jag aldrig jobbat så mycket för nu. Nej, nej. Så där manglar jag chaufför i andra etage, så i sommar så har jag varit 3 turer till Narvik. Så pass. Ja, expresschaufför. Det passar mig god dålig tid. Ja, express, då är det 2 man i bilen. 2 man i bilen, ja. Så du är aldrig för gammal till köja, för du får ner där köja då, kanske? Nej, jag är inte köja. Ah, nej? Nej. Kör. Det går ju på, vi kör faktiskt upp på ifrån Loen till Narvik på 18 timmar. Ja. Så och då är det byter vi kör vi 4,5 på minuten och stoppar på en busslom eller den sista stoppar mitt på Saltfjäll jag bara gick ut och bytte stol. Ja. Och så slår du läns och så sätter du dig på passagerarstolen och så ska du då pröva att sova men det blir att sitta och prata. Ja, ja. Och när jag kom upp i Nord-Norge så är jag så glad i natur. Vet du, så jag inte glad värre. Så solen igång och fjäll och regn. Och det är fantastiskt. Helt fantastiskt. Så då blir det att sitta och ta en bild i öst och väst. Och så flyr jag ner då, med som jag kom upp. Vad är du flyr? Jag som extra chaufför så hoppar jag av. Ja, okej. Okay. Ja. Så flyr jag till Oslo. Så då jag har uppdagat det att från Evenes till Oslo, det tar akkurat 1 minut. För att jag med samma sätt så sovnar jag och så vaknar jag av att man reiser mig upp. Det är nästan en tidsmaskin. En dam som sitter och pickar mig och säger att nu må du ta upp brettet ditt och nu må du rätta upp stolen din här. Ja. Ja, så det tar 1 minut faktiskt. Ja. Så jag är väldigt förnöjd med det. Ja. Och då är jag lite sån gira igen så hoppar jag in i en trailer och sätter på mig en god chaufför upp igen. Jag får inte lov att köra bil, jag har inte kört tid. Men då sitter jag och pratar med en god chaufför som ja, det är väldigt socialt och gott. Självvalt och självvalt ja så är det så jag känner att du är en samhällsjobbare sitter där med och leverera varor på dörr att i riktig tid på en så lång distans. Ja. Färskvara, färsk rödkött till någon ja. Det må, men där så men där är det en bråk för där märker jag alltid jobbar mycket med salg och själv uppfunna ting på en måte då. Och det där när jag började köra igen för det savnar väldigt.
Dette der med følelsen av å være litt en del av gjengen og være samfunnsnyttig, ja. At du tar din del, det merker jeg mye, mye mer nå enn som selger. Altså, ja. Som selger så du vel nesten uønsket, og ja, det ingen som savner deg hvis ikke du kommer på jobb en dag. Sånn. Det, men så her så det på en måte, her må du stille opp. Jeg må fortelle historien, Daniel, det er med, for jeg er stolt. Jeg var... Før det så tok jeg, vi kjørte på utlandet med litt fisk og trappe faktisk til Tyskland da. Så hver sommer så tok jeg med to eldste døtrene i de dagene, og de var med på en sommertur ned over der, så kjørte jeg for å vise hva yrket var, bodde i bilen og ja. Kielfergene er selvfølgelig, ja, stas. Du sitter på et annet bord enn du pleier. Ja, ja. Så, men så det var helt greit, det var en fin tur da, så var jeg i Belgia og laste jordbær en vår. Ja. Og hadde akkurat fått inn på og skulle inn og vaske meg litt før jeg for, og så fikk jeg telefonen at nei, dette var ekspresset, det skulle være sånn og sånn på Gardermoen, på Økern Torg, klokka 5, den er ikke dagen etterpå, men nesten en og halv dag etterpå. Ja. Det sånn, det går ikke annet. Det har ikke visst noen distansen jeg måtte kjøre. Ja, ja. Måtte kjøre Rødby Puttgart noe i de dager, jeg skjønner ikke hvorfor jeg fant på det, men i hvert fall, så, og jeg startet helt skjevt, for at jeg først natta kjører hele dagen, og så skulle jeg sove hele dagen, men da var ungene mine da, sånn 8 og 10, eller 10 og 12, så raset rundt i kupéen, det var 32 varmegrader på en resteplass i Tyskland. Og du vet hvor det er, du kjenner svetten. Ja, og det var ikke, men, det var ikke aircondition da. Det var ikke det. Og så husker jeg at jeg kom på Göteborg, da hadde en sjåfør tatt, en av mine sjåfører, da hadde tatt togene til Göteborg, så han stod i rundkjøringen i midt i Göteborg. Og så bare bytte sjåfør og hoppet videre, og da hadde jeg liksom ikke fortalt at jeg fikk ikke sove det heller. Så kom jeg opp på Økern Torg da, og slo opp dørene klokka 4:55. Om morgenen, og følelsen av, når jeg så da at det sto folk og ventet på disse jordbæra, ja. Og det, før jeg kom inn til rampen så åpnet det bak dørene, så får det 10 brett med torghandler den første så ut, men jeg så gleden av han og jordbæra, så tenkte jeg, faen meg verdt det altså. Ja. Ja, det er små ting. Jeg glemte at jeg var trøtt, jeg glemte at jeg hadde vært sur i 20 timer omtrent, men ja. Det var, da var det, det var en ære å få se at det var bra samfunnsliv. Ja. Ja, men det er jo det. Det er ikke mye i dag som hadde gått uten at lastbilen hadde eksistert. Nei, det er mange gode slag på det. Ja, det er i hvert fall. Skal vi se. Ny daglig leier, det var du så vidt innom. Tor Wallestad. Ja, han så ringe. Nei, det er bare å drive og sette sånn, kan jeg ringe opp igjen, ikke sånn? Det er ikke det vanlige. Jeg lurer på om vi skal ha en personlig. Ja, ja. Men du var så vidt innom det da. Ja. Nei, han, Tore, var jo tilsatt med, i firmaet da, og han kjørte litt bil først. Ja. Og så måtte jeg gå hjelp på kontoret, jeg var jo helt alene. Ja. Og da tok jeg inn han som var flinkest, og han som jeg følte hadde en god oversikt. Så begynner på kontoret, jo ble 10 år. Ja. Så for han til Nordkargo, og sier det bringer hvor du der har hatt 20 år sikkert i det systemet, og fått en, gått en god skole. Og når jeg da fikk, jeg så jo passe at jeg var 67 år i år. Ja. Så jeg måtte gjøre et kvart, eller jeg var faktisk oppmodet både av revisor og styre, at jeg må ha en plan B. Altså du kan ikke drive omsetning med 40-24, 100 millioner, ikke vet hva du gjør i morgen. Ja. Så da fant jeg ut at jeg skulle ha en ny daglærer, så var Tore plutselig ledig på markedet. Han hadde tatt sluttpakken i Bring når det gikk over til Nordlag. Og så spurte jeg bare på fleip om man kunne tenke, ikke fleip, det var ikke det. Men jeg traff han på butikken og spurte, ja, hva du gjør på? Nei, jeg akkurat sluttet, sa han. Ja, har du karantene? Nei, han var fri. Ja, men kan du begynne med meg da? Så bare smilte han. Så gikk det litt av veker, så ringte han, skal vi snakkes? Og så gikk det en vek til, så var han tilsett. Ja. Så nå er det han som tar det store avgjørelsene selv i framdriftet i Tortene Transport. Ja. Jeg sitter som eier, og jeg sitter som styremedlem. Vi har ikke vært styreformann en gang. Ja. Så jeg har ingen god kamerat i Oslo, så har advokatet passet til sånt. Ja, ja, ja. Så det funket veldig bra. Så vi, og han har vekstambisjoner, så det er, ja, det er aldri godt å vite hva det blir.
Det var jo, jeg hørte, du var jo i podcast på Livet på veien. Ja. Han Bromme, Karl. Ja, ja. Og da fikk jeg med meg at den største kontrakten du har, eller i hvert fall med Norfjord Kjøtt og sånn, det muntlig kontrakt. Ja. Ja. Men hvor går dette her videre nå? Med det? Nei, det muntlige reforhandlinger. Ja. Neida, vi inne I en prosess, men, så det går nok bra. Men, men likevel, det har vært litt sånn... Det viktigste for meg, når jeg drev transport eller utviklet dette, det var å få gode personlige relasjoner til firma som hadde et behov. Ja. Og så ha en utgående trafikk. Det vet du alle som driver med transport I Sognefjorden, det som suksessfaktor. Mm. Og så... utvikler jeg sammen med den kunden, være med og finne på nye, bedre ting å løse på, kanskje billigere, mer effektivt, ja. Og ikke prøve å syge, men prøve å tilby I staden. Ja. Og det har fungert, altså, kommer det stor nok biler, kan du ha mer tonnasje på, så skal ikke du, selvfølgelig kan du ta en gevinst, men du skal dele litt gevinsten på de tingene som skjer. Ja. Og det har gjort at vi har hatt veldig gode faste kunder hele tiden. Så alle bilene våre faktisk tilrettelagt til en fast kunde. Ja. Og så returtransport fra Bergen og Trondheim og Narvik og Oslo og sånt, det har vi avtale på både fast og løse. Ja. Så at utnyttelsen 100% begge veier. Og I dag det ingen som betaler for en tomlastebil. Ja. Og det hjelper å sitte I stryen og si at du skal, når du får et tilbud, om du skal... ta I frakt at nei, det må jeg kjøre tomt ned og hente det, det ordet jeg aldri brukt. Du får betalt for en vei, og så må du ordne deg selv resten. Ja. Så, og det jo litt kanskje det som vore feil med en mange lastebileier I dag, at de har ikke hatt det nettverket, og så da må de nesten prise seg ut for at det blir for dyrt, for de har ikke muligheten for å... Ikke drive som hver dag var den siste. Nei. Nei, da, men det har vært kjempemoro. Jeg hadde fått valgt ny jobb I dag, så hadde jeg søkt på jobben min. Også. Repeat en gang til. Ja, absolutt. Ja. Ja, men det kjekt. Hvor lært meg masse. Kjekt å høre, når han har fått det så bra til. Og du stolt av å holde høy over vattnet I 45 år. Har det vært nære på at det ikke helt på seg har gått? Ja, vi har vært I knestående I alle fall en gang, men det var jo hele Norge I finanskrise I 87-88 og devaluering og bankene gikk nå I lås, og når ikke vi får lov å kjøpe biler, så stopper den fort selv. Ja. Så det gikk noe, var noe en periode der, som jeg synes var litt sånn småtøft, og da måtte vi vise at vi hadde penger til, og det var ikke så mye der I dag, men det var nok til at det ga oss skritt videre. Ja. Så det, og så drev noen far min og jeg det I lag, så vi etablerte noen aksjeselskap I sånn periode nå. Men... det lærte meg nok det også, altså, for det var veldig mange som var opptatt av å legge meg ned. Ja. Altså, det går ikke an å drive sånn, så jeg tror ikke det for lite inntjening og alt dette, men jeg hadde en visjon litt der jeg skulle få til. Ja. Så det... Nei, det jeg har vært bestemt på det hele tiden. Så. Ja. Så det, vi får sånne tider igjen? Det kan nok vi oppleve, ja. Det, hva som skjer nå I første 10 årene fremover, eller la vi si 5, veldig avgjørende, altså. Veldig avgjørende. Men hvis du kundestrukturen sånn, hvis disse bedriftene som vi har I Sognefjordene lever, så skal vi leve. Vi nødt til å være en prinsippleverandør til deg. Ja. Og det skal vi klare å være. Vi ikke redde for utlandsk konkurranse på det. Ja. Tror ikke jeg. Så nei, jeg helt sikker på at vi skal få det til videre. Vi må bare omstille oss litt. Vi må tenke litt miljø. Vi må være litt flinkere på alle felt, og det heller vi på med hele tiden, daglig. Og nå, det viktigere det, så ikke følger meg I timen nå, har ikke sjans om 5 år. Ja. Nei, det tror jeg også. Altså, forandring venter ikke på noe. Nei. Så, nei, en skal ha respekt for det. Da lærte jeg en jækla god western-serie som heter Deadwood. Har du sett den? Nei. Den må du se. Det ikke mye til å like. Nei, å henge med, for jeg ser veldig mange I dette miljøgreiene og sånn, det alle, eller mange står på helene, og men du må se hva retning det bærer, og så må du prøve å sko seg der etter. Og der jo for eksempel altså lastbilnæringen for skipstrafikken ligger jo langt, langt framfor det. Ja, altså det jo
Och det är ju kanske inte så många som vet. Alltså, så här, vi fick ju när vi kört konvoj åt Oslo och sånt, så var det självklart någon så miljö och det. Dessa gamla Peterbilten, det blir brukt 5 dagar i året. Det brukar 2,5 liter på milen. Dessa nya bilen som vi kör, det är faktiskt sunnare att pusta in lufta utan exosrör på den än att gå ner i Oslo och pusta in lufta. Så riktigt. Så att det är inte så många som vet det. Jag husker jag för ett par år sedan Tryti var satt i Bergen i byrå där och vi NLF tillbör och så kör in Euro 6-lastbilar ens lufta i Bergen, men det har du inte trott. Men det är sant. Ja, det är ju sant. Ja, så den surlufta vi har tagit in här i bilen kunde ha levert till Bayern. Och vi prövde att få gratis bompengar och sånt utav det. Det var det så var incitamentet på det, men vi fick ett genomslag. Men du ska lytta till alla politiska partier, du ska lytta till politisk ledning och så må du tillpassa dig där på eller så att du har chans. Och är det ändringar i vägen? Är det ändringar som sker? Det kommer fort. Det kommer väldigt fort. För en uppvuxande generation som... Ja, det har ju haft relativt enkelt i sin vuxna liv eller halvvuxna liv. Och det är de som ska till stämmurnen nu. Vi är för gamla till att påverka snart. Ja. Eller jag i alla fall. Du är och så kan du nog säga att det är något, det tänker helt vilt. Och det gör det ju kanske radikalt alltså i förhållande till vad som kan gå. Alltså vi kan inte bara lägga ner, vi kan inte skruva av oljan idag. Nej. Men det är väl det jag uppdager. För det är klart när jag sitter med en iPhone i handen och snackar kun om miljö. Men du har en ny bil och nytt hus och du pussar upp andra kvart år och du ska sånt. Alltså, så länge vi heller inte förbrukar här igång så ja. Men förändringar tjänar nu vet jag, formue och skatt har inte något förhåll till för det är som gäll att det är ungdomen idag där har ju fått pengar och slängt efter sig. Jag har funnit ett skattemässigt smutthull ska jag säga. Ja, så det är, hvis du har bra med gäll och låg intäkt, då kommer du fan med gott ut. Ja. Du har ställt dig dålig med andra ord. Ja, det är från hånd till mun. Men så är det. Vi har det bra. Det tror jag de flesta. Visst någon har dålig som hjälper dig. Ja, det är helt sant. Det är något med det. Helt sant. Tia går, vi har passerat timen här. Vet du, kan vi må hoppa över några av det så här. Du har inte husklista med dig själv, du. Nej. Men vi må ju ha lite morohistoria. Det var inte ett isolas. Det var en containerbil en gång du får gå med. Ja. Över Vikafjället. Jag skulle inte vanga och hämta slakt i fall. Var det lite, hade du det travelt? Ja, när jag kör bil så alltid travelt. Det är fantastiskt med det kom så fort fram. Ja. Nej, jag vet inte hur du... Jag skjønner inte hur du har fått det ifrån, men historien var väl att vi hade en snute containerliftbil i dag så hände faktiskt slakterifall helt i Evanger. Och Evanger och en plats det är rätt ut i första delen av Hardangerfjorden när vi kommer ner. Vad heter det? Odda? Nej. Nej, glöm det. Två platser. Ja. Och så jag får någon över där. Kvinnhärad? Nej, okej. I vart fall så och det historien om den att det var där jag hade första kona mi. Ja. Hon bodde i Arangar så jag skulle ha en kombo besök. Ja. Det var lite dålig tid där självklart när du far över Vikafjället med tom containerbil och bogeykärra på. Och han chauffören så inte ska säga namnet på men han vet det väldigt gott. Han hade då sett in argast förstärkaren i på Hattylla. Plus kan se bilen kan heter sån radio kommunikationsradio ett eller annat. Breaker one. This is the bandit. Så han hade ju fästat upp en touch på bilen och det var säkert gott nog fästa fast en del men jag hade inte tänkt inte att det var en telhiv i övst i Mjörkdalen. Så jag hade nog passerat några personbilar och körde en idiot självklart. Ja. Och så plötsligt så lösnade hela hatthyllan med allt det grejerna på. Jag följde det var ett ton men det var säkert 30-40 kilo. Så det datt rätt över händerna mina. Så jag satt och så styrte den lastbilen i 80-90 kilometer i timmen med 30-40 kilo på händerna och blodet inte spruta men jag märkte att det hade skåret sig in i händerna. Så jag måtte nå kjøre 500 meter for å få en utviding og blinke meg ut på. Bare kløpte alle ledningene, hivde det bak i køy. Så
Så det gikk bra. Så jeg kjører ikke av veien i alle fall. Ja. Nei, det godt med det som går bra. Det godt med det som går bra. Jeg nevnte jo innledningsvis her at jeg har ødelagt en tentenbil. Det var faktisk når jeg jobbet i Kårstad. Da skulle vi kjøre, det var helt i begynnelsen av min karriere, og så tror jeg Roar har fått, om det var gjennom verksted på Volvo, eller om det var dere, det vet ikke. Det var sikkert en bil som dere var ferdig med, levert inn, jeg tror. I hvert fall så får jeg gå med den, og dette var jo en av første turene jeg var ned i Drammen. Der. Jeg har fortalt det, jeg så det i en eller annen podcast før, men i hvert fall når jeg skal hjem igjen, en regnfull kveld nede i Drammen der, så hadde jeg en sånn tomtom GPS, og så hadde, da hadde jeg lagret sånn at jeg trykte opp etter huset, så var det hjem igjen. Ja. Og så ble det nok telefonen og styr, så jeg så noe bare på pilen, jeg, og take left and take right, and, ja, ikke i det hele tatt, gent. Og så, men så begynner det å ane meg, jeg begynner å komme inn på litt sånn her Holden Innvike vei, at fuck, dette her er ikke hovedveien hjem til Vestland, liksom. Altså, jeg må finne meg en plass å snu. I mørket der, og det er litt dårlig veier, og tenkte, nei, fuck, jeg får kjøre litt lenger, for jeg fant liksom ingen god plass å snu. Og det var heller ikke videre noen god plass å snu. Og jeg fortsetter. Og bil og Engerå, da? Nei, bil og Eurotrally. Det lurer på om det var en slags kapell-greie. Ja, og heldigvis er lett Eurotrally. Og så fer jeg, og så kommer jeg til slutt altså inn på det sånn gamle, du vet, posten, Trondheimske postvei. Altså, det går ut i grus og skog. Og, jeg kjenner, og så begynner jeg å kjøpe telefonen. Nei, ikke telefondekning. Og den er tomt, men han er en og enda, så jeg ser meg selv av og til, men jeg ser jo på veien, at veien kommer jo, han kommer jo ut igjen på en vei. Her er jo en vei, så kommer ut igjen på en annen vei. Ja. Og jeg får jo ikke snudd. Jeg kan ikke begynne å rygge her i mørket så mange kilometer, det er ikke snakk om. Og så til slutt tenkte jeg bare, jeg får bare gi gass. Men til slutt, så, det skal jeg helt ærlig si, at jeg vet ikke om tårene rant, altså, men jeg var så redd og nervøs, og mest for dette, fy faen hva jeg hadde rett meg ut. Altså, nå blir jeg den største vitsen. Av, jeg så jo før, med VG, her med krambil innenfor snu dette greiene. Og på det verste da var det altså opp en bratt grusbakke, og ikke visste jeg hva som var bak, men jeg så jo bare at han er så bratt at jeg må ha god fart for å komme over. Og grankvista så slo ut i frontruta. Jeg peisa over det, og kom over. Og så begynte det heldigvis å bli litt og litt bedre. Og så er jeg ikke før kommet ut på asfalten, og jeg var altså så lett, så jeg vet ikke om jeg har vært noen gang. Og kommer opp igjen i 90 der, og der kommer en fin tidtagger, hopper han ut i veien. Og jeg traff omtrent bremsene samtidig som jeg traff hjorten. Og det var bare, jeg så hjorten og plastdelene, grillen drev frem gjennom veien. Og stoppet, og helsiken, og ok, og på med nødblink, og langlysa stod på, og jeg begynte, så ringte til politiet, og så satt jeg skulle kjøpe en hjort, der, ok, det ringte til viltnemnda, og jeg stod der og der, ja, ok, og så kom det en annen bil imot, da. Jeg glemte å slå av langlysa, så han kom jo, så gikk jo ut, og kom og gående litt sånn det her, frem igjen, og holdt seg foran øynene, og så stoppet han, og hjorten var jo røst seg igjen, og så, men han sto på kvitstripet, og helt, og knekte en i videre, hang ned, og hit stod opp, og og så kommer han bort, så stopper han og sier, hva skjer her da? Skjedde noe, eller? Så jeg på han. Ja, hvis du snur deg nå. Oi, helvete faen! Stod hjorten 2 meter bak, men han var jo helt i det øynet. Men så la han seg ned i grøfta, så kom det og skjøt han. Så, ja. Men klokka hadde jo begynt å gå, og jeg skulle hjem igjen. Og jeg kom over fjell igjen, der med, jeg kom ned til Nesby, en annen plass der. Så, ja. Og så, men det tar liksom ikke slutt. Så kommer jeg over, kom til med ferga og keipang her, og ned disse svingene før du kommer inn til Sogndalet. Og det sitter med røyken i kjeften, og ruta så mye nede, og så kommer en betongbil der. Og disse her, det føles i hvert fall som jeg hadde speglet langt ut før. Og jeg, så langt ut som jeg tørste, nei, boom, der kommer spegelen. Og den ruta så mye nede, da får jeg hele ruta i trøyne, og eksploderte jo. Så jeg sitter jo, og blunket og spyttet glassbrottet med røyken i kjeften. Og, ja, da var ikke høy i hatten jeg kom opp igjen til Roam. Altså. Og bilen bare stod på verste ganske lenge. Han som gjorde midler, han som jobbet der bak, han var så forbannet. Det lukta, var det mine farger på nå? Det lukta brunde. Ja. Oi. Ja, det var dumt. Men det var, ja. En god historie til deg. Jeg skal passe på å ta vekk reklamen neste gang jeg ser bil. Ja, det var heldigvis ikke så mange som så meg. Nei. Jeg holdt meg liksom utenfor Alfa-vei, kan du si. Uffa meg, ja. Nei, klokka går vel her. Jeg hadde noe forskjellig. Jeg har fått skikkelig juling opp i strøyen. Vi var mange som fikk skikkelig med juling opp i strøyen.
Så det, det ska dere ha, det er et godt samhold der oppe. Jeg tror både onkler, tante og alt kom til slutt oppi der. Ja, ta vare på damene, vet du. Ja. Det var ute til. Pass på de beste eksemplarer. Ja, men det gjorde dere bra. Dere gjorde en god jobb. Jeg vil se, det noe mer du vil ta med helt på seg? Vi har blåfargen... Vi har faste egne kunder, han vi har vært litt innom her. Tre døtre, eldste skal inn i Tenten AS, snarast faktisk. Jeg har lyst til å kjøre mer bil. Hæ? Jeg har lyst til å kjøre mer bil. Du har lyst til å kjøre mer bil? Ja, skal noen være på kontoret. Ja. Ja, men du gjør jo det. Ja, jeg gjør det. Ja, helt til det. Kjørt i natt og kjørt i går natt. Ja. Nei, det litt bevisst, og så det litt generasjonsskifte, jeg må tenke litt på det. Og så har jeg så mange hobbyer at jeg driver veldig mye politisk arbeid også, i vegpolitisk. Har du arvet faren sin høyre? Nei, det vil jeg ikke si høy. Hvis det er, så er jeg i alle fall veldig lyseblå. Men jeg mer opptatt av, holdt på å si, lokalpolitikk og hva vi står for. Og så har jeg... gjennom arbeidet i NLF spesielt sett at vi nødt til å jobbe politisk. Det der det sitter, det der beslutningen er. Ja. Og vi nødt til å ta inn alle parti, vi nødt til å lytte til alle parti, vi nødt til å påvirke alle parti for å få gjennomslag. Ja. Og det ser jeg at all den vegutbygging som har vært i Sognefjordane fylke, gamle Sognefjordane fylke, så hadde ikke du hatt vegforkjempere, hadde ikke du hatt politikere som følger med, så hadde ikke vi fått en vegstubb. Ja. Og spesielt dette med å danne relasjoner. Vi har jo laget noe som heter Gode Veger oppe i Stryn da, med næringsliv og kommuner med. Og ja, det er det som gjør at vi i sin tid fikk Olden Innvik. Ja. For at vi har påvirket. Hvor i det rommet som beslutningen ble tatt, fått gode relasjoner til gode politikere som hjelpte oss og gjort det som er gjort der oppe. Og det ser du også her nede, det må jobbe. Det er ingen som plutselig finner på at du skal... Mykje det samme Nolve Grottles her. Det er relasjoner og... Relasjoner, og så må det være fornuftige argumentasjoner. Og nå er vi mer eller mindre veldig opptatt av utbygging av de gode vegene som vi har i dag. Det er der vi trenger veg. Vi trenger ikke undersjøsk og høye bruer. Vi trenger gode veger mellom fjorda. Ja. Vi skal sikre gode. Altså det er veldig få... trafikkulykke ombord i ferge. Det er ikke noe så dødt ombord i ferge enda på grunn av trafikk, men jeg synes at med dagens teknologi med batteriferge og hurtig avgang, det er fantastisk. Det vet du selv som yrkesjåfør, du setter pris på å komme ut og få gå på toalett og strekke beina og et litt og treffe kanskje kollegaer eller si hei, eller slippe køen forbi eller kalle hva du vil, så at den ferge er faktisk en god ting. Jeg tror nesten 100% av sjåførene vil ha ferge framfor undersøkelsen. Men skal vi ha prøvd å få, hvis de driter i bruer oppe i Nordfjord, og så får vi ferge over fra Utvik og over til Stryn, for eksempel. Nei, det er ikke mye. Men nå, da har han bygd ut lokale ferger med hybrid elektrisk, så det er automatisk bilettering. Det er jo så enkelt at det er en fryd. Ja. Ja, det går fort nå. Ja, bare har du 20 minutter ferge, så har ikke du behov for... Nei, så jeg er veldig opptatt av å bygge ut vegsystemet. Ja. For at jeg er klar over at der veiene går, der bor folk, det er noen som har behov for den veien. Ja. Og da skal vi videreutvikle den, lage den trygg og god. Gjerne bygge den litt ut for sentrum, sånn at heter det Europavei, så skal ikke han gå inn i før sentrum, for eksempel. Ja. Ja. Da må han gå utenfor, og du bør holde full hastighet og trygg avkjøring, av- og påkjøring. Ja. Så jeg sier at en Europabøg bør ikke være under 90, men selvfølgelig i enkelte tilfeller så må du ned i kanskje 60-70. Ja, ja. Men for det rask gjennomgang så er det viktig der. Hvor tid tror du første sjåføren din kjører gjennom nye Strømfjellstunnel? 10 år. 10 år? Ferdig? Jeg må være optimist. Ja, ja. Ja, men det er jo ikke urealistisk. Neida, men om det blir 12 da, så blir det ikke leimek, for å si det sånn. Men nå jobber vi bredt politisk, og alle partier har lovt, men det er nytt valg, og det
nye beslutninger, ikke beslutninger, det ligger jo inne, men på samme tid du skal ha bevilgning. Så nå står det litt mer på regulering og fort en klar regulere ferdig. Jeg tenker du må den første som kjører gjerne. Det håper jeg. Nå skal vi se om jeg skal klare det. Ja, ja, det må gjøre det. Jeg må sikkert til doktoren og få en ny godkjenning hvert år da. Ja, I den perioden, ikke det 75, så må du... Ja, ja. Men det holder seg kvikk I hovedet, så går det fint. Ja, det går fint. Syklet ekstra, så går det bra. Ja, ja. Ja, autofil og pensjonist, nei, det... Nei, ikke ordet. Nei. Jeg tror vi har nå kommet oss gjennom både litt kjent og alvor, ja. Og vi har... Tulletelefon har vi ja. Hatt lite grann derfor, med grellingen. Ja. Har du... Det sikkert mange yrkesjåfører som hører på. Har du noen siste ord å si til deg som sitter I lastbilen og hører på I dag? Nei, siste ord, det høres ut som I kirka, men... Jeg vil poengtere det at skal du drive som bedrift som vi driver da, så det sjåføren som den viktigste suksessfaktoren. Det faktisk der det sitter. Og hva kan sjåføren som hører deg I dag, hva kan han gjøre for at transporten skal bli bedre? Han skal oppføre seg som han skal gjøre, som han har fått beskjed om, som han har fått opplæring til. Og han skal gå I profilert tøy, han skal gå I riktig profilert tøy, han skal ha sikkerhetsutstyr på seg, han skal bruke de sikkerhets- og hjelpemidler han har på riktig måte. Men han jo representanten. Med en gang han kjører ut av tomta I Stryn, så det han som tålt denne transport. Det ikke jeg, det han som det. Og oppfører han seg bra, så blir det også et bra resultat. Ja. Vi har jo et kjempegodt tilfelle nå, godt og godt. Vi så jo den tilløp, eller brand opp I Strømførstunnelen med personbil. Heldigvis hadde vi en kjempegod sjåfør, 72 år gammel, kjører fortsatt bil. Han har kjørt med så mange, mange år. Og når du så hvor det slutt han handlet, så var han livredd der og da. Ja. Så hadde han selvfølgelig flaks at de ikke hadde møtt en utlandsk buss med fullt av turister eller et eller annet rart inne der. Det var 10 personbiler som han hjelpte ut. Ja. Men med den holdt på å si ansvaret I bakhaudet, så har du et stort ansvar som sjåfør I dag. Mykje større, tror jeg. Ja. Og du rår på store verdier. Du kjører gjerne bil til fra 2 til 4 millioner. Og det mer I huset hjemme omtrent koster. Og dette her du sjef over selv. Du bestemmer hvor dette skal gå faktisk, hvis du, og gjør du det rett, så blir det bra. Så nei, det sjåføren det viktigste. Med de ordene så tror jeg vi gir oss. Takk for I dag. Ja, takk for I dag. Ok, ja, ha det bra!